Her som en kuriositet som jeg fikk til en Olav Lier, så er det et innmeldingskort i landslaget for spillemenn. Men Olav Oksøvd har sendt inn i 1952. Jeg regnet søknaden jeg måtte sende inn for å melde seg inn den gangen. Som du ser her, så måtte han fortelle om en hadde musikkutdanning og hvordan instrumentet han spiller, og hvem som har laget feil, og hvordan tradisjonen han lærte, og hvor mange pokaler han har, og så videre. Uksøvden, han var flere ganger og spilte i radioen i første halvdel til 30-tallet. NRK ble etablert i 1933, men folkemusikk-halvtimen den startet 2 år tidligere. Og etter sigende så er det verdens nest eldste radioprogram. Altså 90 år i år også. Den gangen så ble det ikke gjort opptak til sendingen, og derfor så vet vi egentlig ikke så mye om hvordan det høres ut når Uksøvden og andre var inne og lett. Men jeg skal love dere, det manglet ikke på reaksjoner. Der bygdefolk gjerne kledde seg opp i finstasen når de skulle høre på folkemusikk i halvtimen. Så medførte Hardingfjell og Langeleik over eteren både sinte leserbrev og murstein gjennom glasruta til programsekretær Groven fra byfolk, sier jeg. På initiativ til spillemannslaget, og først og fremst K. Rudi, som jeg ser i bakre rekke her, så ble det til at Ola Uksøvd fikk komme til NRK og spille inn Lotta på grammofonplate høsten 1945. Og det er de tidligste solo-opptakene vi har med Uksøvden, selv med mange opptak med han og Rudi i samspill. Den gangen så ble det 12 låter, som det er mulig å høre på den produksjonen som er med i boka. Og våren 1947 så har K. Rudi gjort en ny avtale. Denne gangen skal hele spillemannslaget, 7 stykker, de skal få lov til å reise inn til Oslo. Og det hevdes jo Olav Mo på lasset, for at han skal da introdusere låta den. Så jeg reiser inn til Marienlyst og får spille inn i et nybygd studio som er spesialdesignet for folkemusikk, som på vittige to unger på Marienlyst kaller Fenalåret. Vi reiste fra Fagernes med skinebussen klokka 10 og var i Oslo klokka 3, skriver referent Ola Li Haugen. I bakre rekke nummer 2 fra høyre. Og den samme helgen så er laget benet inn til Valdereslaget i Oslo, der dette bildet er taket. Når det er først er inne der, så er det avtalet at Uksøvden skal få spille en låta solo. 29 låta får han spilt inn fordelt på 2 dager. Og her får han dokumentert noe av det store reportaret sitt, men selvsagt ikke alt da. Spillemannslaget Bliatt i Oslo, fordi som referenten skriver, det var ingen av hele fylje som kom seg av gare heimat før vi fikk med oss Ola Oksad. En av disse låtene Uksøvden spilte inn er en låt på det grønne stille, som Uksøvden der kaller Lia Haugen. Og denne skal Frank Rolland nå spille. Vær så god, Frank. Thank you.